På fredag lanseres sci-fi-spillet Prey, og den store snakkisen i uken som gikk var Demon som ble sluppet fra det spillet. Der kan du spille spillets aller første time, og etter den opplevelsen er det mange som gleder seg veldig. Mitt navn er Rune Fjell Olsen, du ser på Level Update, og tre tidligere Funcom-topper er nå dømt til fengsel for innsidehandel. Funcoms MMO-spill The Secret World er i ferd med å relanseres som en mer historiedrevet opplevelse. Men det nå 5 år gamle spillet er i fokus om dagen av andre grunner også. Den langvarige rettssaken mot 4 tidligere Funcom-topper har nå resultert i dom. Økokrim tok i tiltale for blant annet innsidehandel og aksjemanipulasjon etter at alle 4 solgte aksjer med svimlende gevinst rundt lanseringen av The Secret World i 2012. Oslo tingrett har nå dømt tidligere administrerende direktør Trond Arne Aas til 11 måneder fengsel og en bot på 7,8 millioner kroner. Tidligere styreleder Torleif Alsand ble dømt til 13 måneders fengsel og inndragelse av 4,7 millioner kroner. Og tidligere finansdirektør Bjørn Ottar Toften ble dømt til 85 dager fengsel og inndragelse av 292 032 kroner. Tidligere salgs- og markedsdirektør i Funcom, Morten Skjelle Larsen, ble derimot frikjent for innsidehandel i Oslo tingrett. Det er også verdt å merke seg at ingen av de 4 ble dømt for aksjemanipulasjon, som var det mest alvorlige punktet i tiltalen. Trond Arne Aas kommer til å anke dommen, og både Alsand og Toften vurderer det samme. Den første traileren for Call of Duty World War 2 er nå sluppet. Som varslet ble høstens Call of Duty-spill offisielt avduket i uken som gikk, og som varslet vil handlingen denne gangen gå tilbake til seriens røtter. Den første traileren inneholdt scener fra D-dagen, og er med det et åpenbart nikk til spillet som startet 2. verdenskrig-bølgen i skytespillsjangeren, Medal of Honor Allied Assault. Det store spørsmålet nå er om Sledgehammer Games viderefører COD-seriens mer uhøytidelige actionpreg, eller om de ønsker å gå for mer beinhard realisme denne gangen. Call of Duty World War 2 lanseres 3. november. Separates the world from darkness. The enemy is ruthless. We cannot. We must not fail. Duty first. Perez! I'll be enough for you! Casualties. We executed the mission. Get me the fuck out of here. How many? We had orders. Get to cover. Lieutenant, tell them what we're all about. No mission too difficult. No sacrifice too great. Welcome to the bloody first. You're a long way from Texas, farm boy. Nintendo lanserer nå en helt ny versjon av 3DS. Det vil si, i praksis er det en 3DS uten stereoskopisk 3D, og det er altså snakk om en oppfølger til versjonen som kalles 2DS. New 2DS kommer i svart og turkis, og i hvit og oransje, og begge lanseres den 28. juli. Blizzards megasuksess Overwatch fortsetter å imponere. På bare 3 måneder har spillet gått fra 25 til 30 millioner spillere, noe som lover svært godt for spillets fremtid som både e-sport og kosespill. Defense mode activated. En glipp på Amazon kunne i natt avsløre at et helt nytt Darksiders-spill er på vei. Produktsiden på Amazon inneholdt disse bildene, og kunne fortelle at du vil spille som Fury i Darksiders 3. Hun skal kjempe mot de 7 dødssyndene, og placeholder-datoen for lansering er desember 2018. Vi forventer oss en offisiell avduking hvert øyeblikk. Darksiders 3 utvikles av Gunfire Games, som består av tidligere ansatte i det nå nedlagte Darksiders-studioet Vigil Games. We'll be right back.
få med deg vår livestream av Mario Kart 8 Deluxe på onsdag klokken 20. Vi har flyttet livekanalen vår til Twitch. Der heter vi Level Up Nord. Selv har jeg kost meg med det versle rare What Remains of Edith Finch og det guffende Little Nightmares i helgen. Anmeldelse av begge to kommer i løpet av uken. Frida har spilt det norske spillet World to the West, som er oppfølgeren til Teslagrad, og hennes anmeldelse er like rundt hjørnet. Og så gjentar vi at Prey lanseres på fredag. Jeg er nok ikke den eneste som gleder meg vilt til dette, og jeg antar at det blir litt krangling internt i Level Up-redaksjonen om hvem som skal anmelde dette spillet. Og det var ukens Level Update. Tusen takk for følge. Sluttklippet denne gangen er fra What Remains of Edith Finch, og selv om dette er helt i starten av spillet, må jeg advare at mange kanskje ser det som en slags spoiler. Jeg visste i hvert fall ingenting om dette spillet før jeg spilte det, og fikk en utrolig kul overraskelse. Det er et meget spesielt spill dette her, og jeg antar at flere enn meg kommer til å få mye ut av det der. Vi ses igjen neste uke. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. I kept eating and eating. I ate a lot of things that night. Then I heard chirping outside my window. It was a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. And suddenly, I was a cat.